It feels good in my heart, in my soul, when you're right here beside me. I don't ever want this day to end. We can watch the waves, have a coke, and just sit here beside me. I take a little of my heart again, so we can feel forever, yeah, feel together, be real together, and no one can stop me. Make it easier to sing, yeah. Så nå er vi tilbake i leiligheten i Oslo. Det regner helt sykt på siden. Det er også ventet regn i morgen. Beklager at jeg ikke har blåpet sånn alt for mye, men i dag har det faktisk vært skikkelig, skikkelig dårlig. Og ikke i form av det hele tatt, og alt sånn. Så nå jeg driver mamma og lager noe sånn... Vi ser! Noe sånn pasta... Oppskrift ting, og så skal jeg bare spise den, og så tror jeg bare legge meg i senga, og se litt Netflix og sånne ting. Før jeg mens jeg skal sove, fordi jeg er sykt sliten i dag, og utmattet, og alt sånn. Og så, jeg vet ikke om jeg leser innlegget mitt, men på en måte etter å ha hatt en sånn typ infeksjon i kroppen, som har gjort at jeg har blitt så syk. Det er så utrolig, utrolig utmattet i ettertid. Man føler seg sliten, og ja, nei, jeg vet ikke. Så jeg håper at det blir litt bedre i morgen. Så det ble ikke så veldig lenge på senteret da, fordi at jeg orker ikke. Og så dro vi inn til Strømstad og spiste lunsj der og sånn da, og så... Ja, egentlig det vi har gjort. Så i morgen skal jeg prøve, hvis jeg har litt mer energi, å shoppe litt mer i Oslo da. Skal blant annet på Brandy Melville og litt sånn. Og så skal jeg møte Karoline, for hun også er i Oslo nå. Og så... noen venner vi møtte i La Manga, så vi ble kjent med der, som bor litt utenfor Oslo, de kommer også inn. Så det blir garantert vlogging i morgen også. Jeg skal i hvert fall ha med meg kamera, og så får vi se hvordan det blir da. Så... Jeg tror vloggen blir lang uansett, for jeg kommer ikke til å slå sammen denne med den andre da. Så dere får ha en god natt. Og så vlogges vi. With every fading sunset, we see the stars align. We make the simple moments last for a lifetime. So we'll feel forever, you and me together. Make us feel forever. And be real together. No one can stop me when I taste that feeling. Nothing could ever bring me down. No one can stop me when I taste that feeling. Nothing could ever bring me down. Make it easier to sing. Så nå er jeg på Oslo S, og det er dritkleint å gå og vlogge. Fordi jeg er ikke vant til dette her nå, og folk stirrer som faen, går og snakker til meg selv med en jævla kamera. Men jeg er i hvert fall på Oslo S nå, og venter på Karoline. Så ja, bussen hennes er vel om 15 minutter eller noe. Og så skal vi kjøpe, og sånn. Veldig klar for å svile om noe. Altså, dette sugerøret der funker ikke, for det har tatt sykt mye isbiter i. Jeg bestilte en ice
iced tea lemonade eller något sånt med grönt te. Psyko. Så ja. Nu ska jag egentligen bara dricka denna och vänta på Karolina. Så blir det shopping. You fight me off like a firefighter. So tell me why you still get burned. You say you're not, but you're still a liar. 'Cause I'm the one that you run to first. Every time you lie, do you try to deny it when you show up every night and tell me that you want me, but it's complicated, so complicated. When it hurts, but it hurts so much.